Mitt spørsmål går til kunnskapsministeren. I snart 3 år har det vært snakk om at LO, NHO og regjeringen skal inngå en forpliktende samfunnskontrakt som skal sørge for at flere elever får tilbud om læreplass. I 2008 kom Karlsen-utvalgets utredning Fagopplæring for fremtiden. I 2009 la regjeringen frem Utdanningslinja. Vinteren 2010 konkluderte Stortinget. 2011 er snart slutt, og fortsatt har ikke regjeringen fått på plass en ordning som sikrer opplæring frem til fagbrev for elever som velger yrkesfag. Det haster når ca. 50% av elevene som velger yrkesfag og ikke får læreplass, faller fra utdanningen. Yrkesfagelever uten læreplass blir i dag ofte tilbudt et krevende teoriord som kan gi studiekompetanse. Dette er en frafallsfelle. Når samfunnet trenger kompetente fagarbeidere, er det et blindspor å sluse yrkesfagelever inn på studiespesialisering når elevene ikke selv ønsker det. I et svar til Stortinget i juni 2010 skriver kunnskapsministeren, og jeg siterer: «Jeg legger opp til å snarlig invitere alle hovedsammenslutningene i arbeidslivet til å samarbeide.» Og fortsette: «Det vil bli arbeidet med å ferdigstille en kontrakt innen 15. oktober 2010. Nå snart 1,5 år senere har regjeringen ennå ikke kommet i mål med den mye omtalte samfunnskontrakten. Jeg hører nå at det er innkalt til et såkalt gjenopptakelsesmøte, at man skal starte opp arbeidet på nytt 29. november. Situasjonen er helt uholdbar for alle de elevene dette gjelder. Hvordan vil kunnskapsministeren forklare Stortinget at regjeringen har gitt det viktige arbeidet med samfunnskontrakten så lav prioritet, når konsekvensen er at stadig nye elever blir stående uten læreplass?» Statsråd Kristin Halvorsen. Å heve statusen for yrkesfag og gjøre det mulig for flere elever å gjennomføre yrkesfag er en av de viktigste satsingsområdene som jeg nå har fullt trykk på. Hele vårt prosjekt Ny GIV dreier seg om dette. En omfattende gjennomgang av yrkesfagene for å yrkesrette dem mer er også en del av det. Og innsats for flere lærlingplasser, som er hovedintensjon bak en ny samfunnskontrakt, har vi også fullt trykk på. Det er riktig at arbeidet med samfunnskontrakt har tatt lengre tid enn jeg håpet på. Og det er bl.a. fordi at arbeidsgiverorganisasjonene mente at vi ikke hadde så mye å snakke om før spørsmålet om lovfestet rett til lærlingeplass var avklart. Arbeidsgiverorganisasjonene fryktet at regjeringen skulle pålegge enkeltbedrifter å ta inn lærlinger, selv om ikke de var interessert i å ta det ansvaret. Jeg tror uansett ikke at det er en god situasjon for en lærling å komme til en bedrift som ikke ønsker dem. Sånn at vårt arbeid for å sikre at flest mulig yrkesfagelever får en lærlingeplass, har jeg aldri tenkt meg skulle være at enkeltbedrifter skulle pålegges å ta en lærling de ikke ville ha. Men nå er jeg i kontakt med partene, og den spissingen av det spørsmålet regner jeg med er ryddet av veien. Og da er det heldigvis sånn at det er jobbet godt fra NHOs side for å skaffe flere lærebedrifter. Staten har laget en helt konkret plan for at vi skal få flere lærlinger. 1. september i år hadde vi klart å få til en økning når det gjaldt lærlingeplasser på 12%. Sånn at selv om partene har protestert på et av de forslagene som regjeringen hadde til vurdering, og som var en del av vår regjeringsplattform, så har de faktisk gjort en jobb hvert på sitt felt. Og derfor har jeg godt håp om at vi nå skal komme fram til en offensiv og god samfunnskontrakt som kan sikre gjennomføring av yrkesfag. Ja, statsråden bekrefter jo nå at hun har faktisk kastet bort masse verdifull tid på å utrede lovfesting av læreplass, som statsråden selv sier at hun egentlig aldri har hatt tro på. Og det er svært alvorlig for alle de elevene som da år etter år lir under at man ikke har fått den nødvendige offensiven i forhold til å fremskaffe nok læreplasser. Og dette er egentlig en lidelseshistorie når vi tenker på hvor lang tid det har tatt å få frem denne samfunnskontrakten. Og når statsråden også understreker at dette er av de viktigste satsingene for regjeringen, så det er enda mer uforståelig at man har kastet bort så mye tid på veien. Men det vil kanskje alltid være sånn at selv om man får på plass denne samfunnskontrakten og fremskaffer flere læreplasser, så vil det være noen elever som ikke antagelig får læreplass likevel. Vil statsråden nå ta initiativ til å
innføre en alternativ ordning, som det Høyre foreslår, at disse elevene som ikke får lærlingplass, skal få tilbud om et 2-årig løp i skole i stedet for dagens studiespesialiseringstilbud som de fleste får? Jeg regner med at representanten Aspaker ikke ville funnet seg i at noen organisasjoner utenfor det politiske system skulle diktere hva en regjering skulle utrede eller foreslå. Det kan i hvert fall ikke jeg finne meg i, og vi har fått en vurdering. Jeg er enig i den vurderingen som har kommet fra professor Jakken. Det har aldri vært min intensjon at enkeltbedrifter skulle pålegges mot sin vilje å ta imot lærlinger, rett og slett fordi det blir en dårlig læresituasjon. Så er det en helt annen oppmerksomhet og trøkk i forhold til yrkesfag nå enn det noensinne har vært tidligere. Og det er fordi at vi trenger mange flere med fagbrev framover. Når vi snakker om kunnskapssamfunnet, er det ikke først og fremst flere i akademiske yrker vi trenger. Vi trenger kanskje 65 000 flere i 2030 som har gjennomført et fagbrev. Og norsk næringsliv klapper sammen i det øyeblikket svensker og polakker reiser hjem, og vi ikke klarer å få flere med gode fagbrev. Så jeg ser på alle alternativer i denne sammenhengen. Den læringen som skjer i en bedrift, kan ikke et skolesystem fullt ut erstatte, men vi må likevel se på om vi finner bedre ordninger.